Jeg ligger nok så langt etter nå. Vi rekker det med et nødskrik. Jeg driver et barnehjem sammen med kona mi i Sierra Leone. Foreldreløse barn som er sterkt traumatiserte, de er nå sunne og friske barn som går på skolen med de beste karakterer. Humor i hverdagen er veldig viktig. Og jeg er den heldige utvalgte som har blitt kåret til å synge en liten sang i høytaleranlegget. I'm dreaming of a white Christmas.